temakveld på Sportsklassen med NTG Bærum. Vi skal først snakke litt om bakgrunnen for kvelden, og så skal de tre herrer fra NTG Bærum fortelle litt om deres erfaring med den problemstilling vi mener det, og hvordan de gjør det. Så det litt pause, og så går vi gjennom praktiske øvelser og tips som vi mener relevante. Kaffe har dere funnet, og ferskaffe har dere funnet. Hvis noen må på toalettet, så det inn bak kameravannet. Inn og til høyre. Ellers så har vi Tobias lagt en liste på utgangene som har fått vakter. Vi skal gjerne hatt mail-adresse på det vi har, slik at vi kan se det til meg. Vi har snakket bråten sammen med Anders Hjertland, basistrening, mer relatert mot langrenn. Det kan hende at vi noterer. I dag det temakveld, men på basistrening for Romedal så står det i fokus. Og da har jeg bare vært påstandene på å innlede med noe. For første at ungdom mindre koordinerte, svakere og stivere de var tidligere. Tidligere frafall frivilligheten kommer av manglende basisferdigheter, og det kommer av partier, spesialisering og spisse. Det lov å variere, det kan vi gjerne tydelig. Organisert idrett står overfor helt andre utfordringer enn tidligere hvis de vil ta vare på bredden. Det har sammenheng med det året. Og mer av sin aktivitet i unge alder styrker bredden, men dette er ikke muligheten til å få eldre. Det lov å være redd for det. Hvis de leker for mye tidlig alder, så tar de ikke vare på de som kan bli gjort. Stabæk har et problem nå. Vi ser at de som kommer opp på guttelagene ikke kan annet enn med gressmatte. De blir tidlig skadet. Det er stort skadeproblematikk. Og de kommer med dette her nå. Det kan sikkert det står dustig her for i dag. Vi skal da hente barn ut av skolen og ta dem på trening. Så har vi andre aktiviteter ute som man med fordel kan aktivere også opp til etter årsklasser. Lek mer enn alvor, men det synes faktisk mer enn de på 7 år morsomt. Det er derfor teknologikvalitet som Skiforbundet har. Veldig bra trening. Men vi skal se kanskje mer på det som har med innetrening og det som har med barmarkstelling eller etterpå. Men før vi kommer så langt, så kan dere egentlig ta dette. Da det Silje Børgan som åpner showet fra NTG Bærum. Takk skal du ha for denne. Jeg gjør det. Først så vil jeg takke for det er da undertegnede som du presenterte. Du kan si litt mer om seg selv, både Kristian Olsen og André Menert, som står her. Selv så er jeg i dag sportsdirektør ved NTG Bærum. Det er da gymnasdelen av NTG, altså 16-19 års gruppa. NTGU er da 13-16. Jeg har vært ved NTG Bærum i 6, snart 7 år, og har bakgrunn fra langrenn. Det er min idrett. Både som aktiv på 80-tallet, via trener i Skiforbundet på 90-tallet, og sportssjef i Salt Lake City, for eksempel. Og det er jo interessant i påstander du kom med fra Einar. Og det, du sa jo ikke være enig. Jeg tror det er lett å være enig i mye av det. Samtidig så på NTG Bærum, så Voss, gymnaset har vi 15 forskjellige idretter. Og det er ganske interessant å se på de forskjellige idrettene, hva som kreves, spesielt internasjonalt, i forhold til for eksempel det med tidlig spesialisering. Snakker du med en bordtennistrener, for eksempel, enten det er fra Norge eller fra Kina, så sier han at hvis ikke du trener 2 ganger om dagen og begynner å trene 2 ganger om dagen som 10-11-åring, så har du ikke nubbesjans. Du har ikke nubbesjans til å bli like god som kinesere, hvis det er målet. Og hvis man skal opp internasjonalt, så må det være målet, og man har ikke sjans til å oppnå Europatoppen en gang hvis ikke man allerede da starter, og da snakker vi om bordtennistrener. For eksempel. Mens de idrettene som jeg kjenner til best, langrenn, er en helt annen approach, og en del andre, skal jeg si da,
utfordringer som interessante. Det klart, NTGU startet opp i 2004 med da litt en visjon og et ønske fra NTG-systemet, og man så også at den påstand som kom her i forhold til at nivået, det fysiske nivået spesielt, da snakker vi om det fysiske, tekniske også, ble på en måte dårligere og dårligere. Det så man litt på inntaket på NTG, at det på en måte falt sånn gradvis. Så et ønske da var på en måte å starte opp en ungdomsskole og se om man kunne gjøre noe med det. En ungdomsskole som tenkte, skal si litt om etterpå, mye basis, mye allsidighet, det på en måte å jobbe opp en grunnbase i forhold til fysiske ferdigheter, litt uavhengig av idrett. Litt sånn gym, forskjellig gym, 2 timer om dagen i stedet for 1 til 2 ganger i uka som det er vanlig på en ungdomsskole, og med kvalifiserte trenere fra forskjellige typer idretter. Det var helt klart et ønske fra NTG å se om det var mulig å gjøre. For det en erkjennelse helt klart at jeg så du hadde hentet fram noen sitater i Hustikka i dag fra Reinar. Det var ikke jeg som sa det uttalelsen i forhold til at før så var det en straff å bli jaget inn fra trening, eller når man drev allsidig aktivitet ute, satt på løkka eller sammen med kameratene sine. Nå det mer en straff å bli sendt ut fra PC-en og sånt. Det var forresten et program vi hørte om Steffen Iversen, som på lørdag var ganske interessant å høre på han på mange områder. Jeg skal ikke dra den så langt nå, han sa at han sleit fælt når han kom til England, for da hadde ikke feil på oss å være om på hybel, så han når det lukta på jævlig kjøleskap, og når maten begynte å leve av seg selv, så puttet han i motorbanen i kjøleskapet. Men han sa blant annet det i forhold til, og det jo en erkjennelse, sånn det, og jeg vet også at det flere særforbund i dag i Norge som begynner liksom å revurdere denne utviklingstrappa, som hadde vært en sånn veileder for mange i forhold til hvor mye skal man trene som 12-13-årige, 15-16-årige og så videre. Hva skal man trene, hva skal man forvente i forhold til nivå, tider, altså hva man presterer. For man ser nå rett og slett at det fysiske nivået så svagt for veldig mange, at man må bruke lengre tid på dette her. I den settingen her så det interessant å se litt på hva kan man gjøre. Og som sagt, ungdomsskolen, det kommer til å bli mest fokus på det her nå, i minutten som kommer, med André og Christian. Fortell litt om filosofien, hvordan vi tenker, og hvorfor vi gjør det. Og så skal jeg supplere litt underveis i forhold til hvordan vi tenker også på gymnaset. Men tilbake igjen til slutt i forhold til gymnasbiten sånn generelt, så ser vi også at det basisbegrepet, som basisbegrep, det i ferd med å forandre seg litt i norsk idrett det også, fra da generell basis som har vært veldig i skuddet veldig lenge, til det håpløse paradoksuttrykket som spesifikk basis, altså idrettsspesifikk basistrening. Ser mot Olympiatoppen og mot særforbundet dreier mer og mer inn mot grenspesifikk basis. Allsidighet, men med håndball, med fotball, mer på det håndballfysikk har den russiske sjefen på håndball hos meg fortalt meg hvordan det basis, allsidighet, ja vel, men hele tiden med henblikk på at man skal bli håndballspiller. Så det også en interessant diskusjon, men det har holdt på lenge nå. Christian Johnsen, og jobber da som sagt på NTGU. Jeg har mye bakgrunn fra fotball. Jeg har vært profesjonell fotballspiller i 7 år, fra 20 til jeg var 27, og måtte legge opp. Spilt Politikliga og Allsvenskan. Og fått 2 U-landskamper, U21-landskamper. Nå tenkte jeg at når jeg først her, så må jeg skape meg et minne, så jeg stjal med et par fotballstrømper. Så den ene landskampen spilte jeg med blå strømper, og de andre hadde hvite strømper. Det min bakgrunn. Nå har jeg jobbet 1,5 år på NTGU, og ansvaret for fotball. Hei, jeg heter André. Jeg litt tidligere aktiv langrennsløper. Jeg ble ikke sånn supergod som senior, men jeg var en veldig god juniorløper.
armsverk og Lyn ski de siste årene. Jeg har erfaring fra å trene fra 9 år opp til junior og senior. Det er mye meninger om det vi skal snakke om nå, og en god del erfaringer også. Jeg ser at de fleste som sitter her er like gamle som meg eller eldre, så at vi er jo den generasjonen som var ute og lekte og ble ropt inn og sure. Så den påstanden som kom til slutt her, den er veldig enig i. Det er en generasjon ungdommer som vokser opp som er mye mer stillesittende. Vi har mye mer tilbud i form av spill og ting vi kan gjøre inni på rommene sine og på stua enn det vi hadde. Så det vet dere godt om. Så det er helt klart at vi har sett en tendens, og det er sånn som Sindre sa fra Olympiatoppens side også, at skal vi se norske hvorfor NTG startet. Det var jo litt med bakgrunn i at NTG så at testresultatene var dårligere på ungdommen som kom inn, og at det var rett og slett basisferdigheter som var gode nok. Så da bestemte de seg for å prøve å gjøre noe med det, i form av å starte allsidig og mer som basistypetrening i skolen. I tillegg så var det et ønske fra regjeringen om mer fysisk oppfylling i skolen, så da kan man stille seg det spørsmålet, er det sant? For det er jo i vanlig skole, nå snakker jeg ikke om NTGU og det systemet vi tilhører, så er det jo omtrent ikke kroppsøvingstimer lenger. Vi vokste opp med flere. Jeg hadde dobbelttime i gym 2 ganger i uka når jeg gikk på ungdomsskolen til Bærum, pluss at jeg kunne velge valgfagidrett når jeg gikk på ungdomsskolen. Men det er bare helt til 1 time. Så jeg synes ikke det er rart at det er flere og flere som får diagnosen ADHD. Det er klart, hadde jeg tenkt meg selv som en guttunge med meg i rumpa, og måtte sitte inne på skolen hele dagen, hadde jeg blitt gæren. Så det er litt av bakgrunnen for NTGU startet med dagens ungdom, fordi vi ser på opptaksprøvene på NTGU når 13-14-åringene kommer, så er det mange som ikke klarer å stupe kråke. Og de klarer ikke å hoppe bok, altså ta et springbrett og hoppe over en bok uten å krasje inn, ikke klarer, ikke tørre, ikke ville det. Til og med NTGU-elever som er på opptak, men som ikke kommer inn. Så vi har vært nødt til å, i begynnelsen på NTGU, så var vi litt sånn, nå skal vi få inn krem og nasjondag, nå skal vi trene dem hardt, og så skal vi få liksom doble økte trenerklubb og trene. Og det så vi fort at det totalbelastningen der, fra en overgang fra å trene 5-6 kilo i uka til å plutselig doble det antallet, da var det mange som gikk på en smell. Det var ikke kun bare fordi det var dårlig trening hos oss, men det var totalbelastningen med skole, venner, lang reisevei, og rett og slett dobling av treningen på kort tid. Så vi måtte på en måte revurdere litt, og så tenkte vi mer at vi må ned på helt og basic, på variert og allsidig trening og mye lek. Så jeg har skrevet en eksempel på en Kristoffer Skeiøk, det er en CS, det er en kollega av meg. Han er utrolig leken, han er snart 40 år, men han klatrer i trær, og han leker med ungene sine. Han gjør alt som han gjorde som guttunge, så driver han fortsatt med. Han klatrer opp i sånne, altså her har han vært i høyt og lavt og klatrer ut opp, og en sånn økt som han har, er sånn litt oppvarming, og så er det deler han ofte gjerne klassene i 3-4 grupper, og så er det 4-5 trær på skolens område, så da er det å komme høyest mulig opp i fortest mulig tid, eller flest mulig ganger opp og ned på en bestemt tid. Og så klatre i trær, få kvala på fingrene og få bli liksom skitten og mukkete. Det er liksom hans mål med treningene. Ellers er det å klatre, alle har sett sånne faste bord og benker som det er bord, og så er det spikret på benker. Klatre under de uten å være nede i bakken, altså bruke hele kroppen av alt av styrketreningsøy. Klatrestativ, balansere 3 meter over bakken på de høyeste klatrestativene, med svære husker og bare leke, men samtidig så blir det koordinasjon, balanse, styrke, alle elementer er med på en måte. Ja, så det er ikke alltid like med å bremse. Vi har diskutert det mye. Det er mange foreldre som faktisk har ambisjoner på barnas vegne i den alderen. Det er jo oppe i daglig, fotballbane, håndballbane, altså i langrennsløpet så står det hyller og sitter. Men gjerne det. Men da er ikke i hvert fall, altså
det er vanskeligere å få til klubb, men da er ikke NTG stedet å være for de. Men det er klart, du kan leke, hvis du ikke vil leke, så må man på en måte sakte, men sikkert få til en holdningsendring. Det er utrolig vanskelig, og de er jo opptatt av å konkurrere og være best. De vil nok leke, de vil nok leke, hvis du kunne holde på med sånne ting som dere gjør. Men vi bruker nærområdet. Vi løper bare, vi har ikke noen sånne fasiliteter på skolen. Vi løper til Korseltoppen skole og stamklatrer i lysstolpene, som den vanlige lysstolpen som er på veien her ute, og vi kommer høyrestopp, eller tørre å sette seg på toppen, eller stå på toppen. Altså, det er bare sånn bare lek. Ja, vi finner bare apparater som vi kan leke med. Balansere på gjerder, sånne vanlige gjerder. Det er selvfølgelig å få et sterkt press fra foreldregruppa også, at det var kanskje ikke noen det vi drev med da. Men da var det veldig greit å ha litt bakgrunn, altså litt sånn aktivitet, at man kaller det. Jeg har jo vært trener i mange år og jobbet med mange forskjellige, og det var greit, men jeg hørte andre som kom unge trenere som fikk tuta ørene fulle av ivrige foreldre som sier at de gjør noe annet, for dette her er ikke trening. Og det er en utfordring, og litt i forhold til langrennstradisjon, som er dårlig i forhold til akkurat dette her. Og det er jeg helt enig med. Altså, langrenn har en elendig tradisjon i forhold til at trening, det skal være så hardt at du i hvert fall skal være sliten og i hvert fall svett, hvis ikke så har det ikke vært et treningsøkt. Og sånn er det mer eller mindre enda. Og det å terpe på teknikk, det å tøye ut, det å drive bevegelighetstrening, altså den type trening, og det skal komme tilbake litt nå. Det er flott at det var i Bjørgvin og Sander Hansson og de jobber sammen med Bråten, men ikke fullt så er det ikke så mange som gjør det. Du trener på idretten sin, det får du ikke lov til. På 8. trinn, første år på ungdomsskolen, så er det ikke nærmere å trene. Altså, hvis fotballspillere trener ballkurs, så er det fordi langrennsløperen også er med. Det er ikke spesifikke økter for spesialidrettene. Det er rett og slett lav intensitet. Det er en liten grad av spesifikk trening som jeg ser ut der. Og det er rett og slett allsidighet, leking, jonglering med baller, øye-håndkoordinasjon, altså stupe kråke, turne, lære seg å slå hjul, altså helt sånne basic ting. Trene, bare få det. Det er nesten ingen av de elevene som vi får inn som klarer å stå sånn på ett ben, og så lukke øynene. Da er de helt ute å kjøre der med en gang. De har ikke balanse. Det er bare sånn, du ser at de begynner å jobbe i ankelen med en gang. Det er noen bitte små ting som vi ser at det er ferdigheter som de ikke behersker lenger. Så vi trener, og det gjør at unge utøvere blir stille i årene, fordi de ikke restituerer godt. Det er totalpakka, totalbelastningen som gjør det. For eksempel lang reisevei til skolen. Vi står opp 6:30, er ikke hjemme før 5:30-6. Jeg skal lese lekser, skal ut på klubbtrening. Er ikke flinke nok til å spise og drikke. Skal ha med seg litt venner og litt sosialt, og så blir det ikke nok hvile. Så vi sier jo det på formøten når søkerne sitter og blir invitert med foreldre, så sier vi sånn, det er slitsomt. Den første høsten så er det ganske mange 8-klassinger som er helt der, og tentamen kommer, og det er helt sånn kjørt. Og det er noen som tar konsekvensen av det og slutter. Fordi det er for lang vei, eller fordi de ikke bare orker, eller de savner vennene sine, eller det passer ikke for dem. Og det er en ærlig sak. Men det var sånn at den myten av avlivet en gang for alle, vi trener litt hardt. I det hele tatt. Det er helt rolig lavintensitet trening. Grunnleggende basisferdigheter. Sånn det gjelder også min filosofi både som NTGU-trener og lærer og trener i klubb. Altså, men vårt trening i klubb er et supplement til trening i klubb. Vi lar de trene hardt i klubbene. De trener ikke hardt på NTGU. Hvis vi har basis, det står spesifikt trening også. Når vi kommer på 9. og 10. trinn, så kjører vi kanskje litt mer sånn spesifikk, men fortsatt basistrening og rolig trening. Men da tar vi langrennsløperne med på en rulleskitur, og så trener vi teknikk. Vi går ikke intervall i motbakke, men vi trener teknikk. Ser litt på hvordan det går og gir de helt sånn grunnleggende innspillene. Vi retter ikke på de detaljene som trenerne kan rette på, men gir de grunnleggende innspillene på hvordan det skal gå. BKP så for brukkontrollprosjekt, det er mer sånn som vi kjører med jevne mellomrom. Det er
rygg og mage, som de store musklene, som trenger å være sterke for at de skal yte bra. At de må kunne være i balanse, og de sterke her, så får man mindre skader, og man har sett det også blant de toppidrettsutøverne våre, at det noe vi har veldig fokus på, og det hindrer skader, og det gjør de sterkere. Nesten uansett idrett. De beste trenerne jeg har vært litt sånn langrennsfølst, som liksom har vært sånn galt ut i skogen, løpe hardt og bli svett og trene intervall. Men de beste trenerne som jeg har vært borti noen gang, det judotreneren. De trener så, og judoutøvere, de trener så allsidig. De er så sterke i alle muskler i kroppen. Sånn når det gjelder den grunnleggende basisstyrken. Så det burde nesten alle prøve seg på en sånn judoøkt, og kjenne på hardt det er. Da skjønner jeg hvor lite jeg kan om styrketrening og trening også. Det helt vilt hvor bra det er. Vi kjører altså variert allsidig påvirkning, sånn at vi på en måte ikke trener gjensidig. Trener sånn at hele kroppen trenes. Og så har vi som vi har vært inne på, at vi har utviklingsfokus, at vi skal kunne utvikle seg til komplette utøvere senere. Alt det vi bygger på, og vi bygger sten på sten, skal vi ikke gjøre de sterke til tåle og trening og hard trening. Skadeforebyggende trening blir jo alt sammen, fordi de bygger sterke muskler og stabile og støtter muskler og sånt. Det gjør at de også holder mer. Det er ofte at bordtennisspillere som står sånn og slår hele tiden, de får jo vondt. Tennisspillere som bare står og spiller tennis, får jo vondt. Ja, det er masse eksempler på ensidig trening ødelegger utøvere tidlig. Vi har noen eksempler på ungdomsutøvere som allerede nå har begynt å slite med kneproblemer og skulderproblemer som de har trent ensidig for lenge. Så de må bygge seg opp på nytt. Hvor vi jobber med fokus på ferdighet, teknikk og litt på spillball med og uten ball. På 9. trinn så trener vi, og 10. trinn så trener vi fotball etter tirsdag og torsdag. Og så har vi basis mandag, onsdag og fredag. Og fokuset på våres, det teknikk, ferdigheter, utvikle ferdighetsrepertoar. Og alt det som innebærer der. Passning, mottak, medtak, vendinger, skudd, pinserepertoar, alt det. Og ikke minst det å trigge de på ball. Både med og uten ball og fotballforståelse. Det er altså forutsetning, i hvert fall fotballforutsetninger, som må ligge på plass og skal bli god fotballspiller. Og så er jeg jo veldig glad for at jeg jobber på en skole hvor de da også får bygd fysikk og får på plass det. For at i min verden så kan du ikke bli god fotballspiller i 2012 uten en voldsom fysikk. Hvis du ser på de beste fotballspillerne i dag, så er de atleter i innsides mestre, altså på utholdenhet, på hurtighet, på spenst, på bevegelighet, på styrke, balanse, alt sammen. Og forutsetningen for å bli god teknisk, det er at du har kontroll på kroppen din. Hvis du ikke har kontroll på kroppen, så kan du ikke ta imot en ball i en trang situasjon. Du kan ikke ta imot en lang passning på brystkassa med en stopper i ryggen hvis ikke du har kjempekontroll på kroppen din. Da må du ha grunnkoordinasjonen, kunne flytte beina dine hvor som helst i denne situasjonen. Du må ha stabilitet, styrke, du kunne holde folk inne, til å holde kroppen din i posisjon, i bytteposisjoner. Så derfor så er jeg veldig glad for at de unge spillerne vi har får de øktene med Kristoffer Skeie, hvor de klatrer og balanserer, hvor de får styrkeøkter, kontrolløkter, hvor vi får bygd grunnfysikk. Uten den så faller vi gjennom som fotballspillere. Da får vi også skader, og vi får heller ikke muligheten til å kunne nå det tekniske på forhold til det her med hvis du lar elevene få lov til å styre økta litt selv. Og jeg også er jo litt sånn at pang, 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 vi gjør det sånn og sånn og sånn. Det blir bra økter, men hvis du gir de et kvarter, 20 minutter til slutt, da blir det bra. Og mange av de vi har. Da har de egen idé i hodet, ikke sant, om hvordan de vil gjøre. Så har de tatt noe fra øvelsene mine, og så har jeg egne øvelser,
setter de opp firkanter, og de setter opp skuddvarianter og sånne ting. Og så får de den der eierfølelsen, de er sine egne trenere. Og det er det vi kommer til å bli etter hvert videre også, hvis vi skal bli gode. Så det er jo sine egne trenere, hvis vi skal nå langt. Så det er kanon. Ja, nei, det er jo, det gjelder jo egentlig det samme liksom på langrenn også. Det er styrking og de øvelsene vi trener på. Vi går også litt mer opp på basic. Det å kunne være i posisjon når man går på ski og ha riktig balanse eller tyngdeoverføring, som vi liker å kalle det på fagspråket, så er det går på. Går du teknisk bra på ski og er sterk i muskulaturen og holder ut, så går du fortest. Det er sånn så enkelt som det. Det er utrolig hvor mye jeg ser på turløpere da, som skal ta sikkert noen av det som går turen. Da er det mye hente. Det er mange som er helt fortvilet og de trener så mye, og så får går de ikke bort i virken eller klarer ikke å ta merke. Men det er sånn bare et par lille teknikker som går rett på litt småting, så det er en halvtime borte med en gang. Man må være mye flinkere til å trene rolig, tørre å trene rolig. Turløpere trener i en halvfart. De flinkere i siste året, de trener for halvfart, og da blir det ikke bare sånn suppe. Får man ikke god nok institusjon. Med familie og jobb og møter og reising og... Det er ikke greit å bare kutte ut en treningsøkning imellom. Så det trener hver halvfart. Turrenstrening, det er ganske interessant for meg. André var ikke skilt. Altså, vel og bra at du går på teknikkurs, men for å tillære seg den nye teknikken, så er det bassisen. Altså, hvis du ikke da har den gode balansen, så lærer jeg ikke teknikken heller. Så det å ha noen gode basisøkter før du går på teknikkurset, er kanskje vel så viktig. Det første er når jeg har teknikkurs i langrenn, er å vet bare ferdig med stavene, og så går vi den første gangen på kurset uten staver. For da er det mange som er der, ikke har en ukkjønns til å stå på... Det er det samme med Mona. Altså, alle Mona har på tegning. Det er litt tilbake til det du var inne på. Det er klart at nå snakker vi litt om hvordan vi tenker og jobber på NTGU. Det er klart det er ikke alle som har mulighet for å gå på skole, eller som tillater fysisk aktivitet så mye. Og liksom, hva gjør vi i klubba, enten vi snakker fotball eller på ski, hva vi gjør med? Jeg velger den påstanden at vi må være enda flinkere nettopp til å være mer kreative for å tenke i baner, for å bygge en basis mer enn akkurat. Altså, at det også skal bli populært og inn. Hvis vi begynner på å jeg var så heldig å jobbe sammen noen år på landslaget sammen med Erik Øste. Han hadde et sånt uttrykk der du er nødt til å bygge grunnmuren før du bygger pipa. Så hvis du begynner med pipa, som er intervalltrening og spissa av den trening, så detter dette huset sammen ganske kjapt. Altså, og det vi er et eller annet vis nødt til å stimulere til mer allsidig trening. Jeg er veldig overbevist om, for nettopp å styrke helheten. Og da snakker jeg om allerede fra det er en 11-12 år. Altså. Jeg er veldig overbevist om. Det må vi gjøre i klubba, og ute når vi jobber med barn og unge hver dag. Tenker jeg. Yes. Det er sånn summert at man kjapt hva vi mener med grunnleggende ferdigheter. Dette her er veldig noen typisk NTGU-økt. Du får lov å kunne gå på hendene med ski på når du skal sparke ballen, eller du spiller fotballkamper med skøyteski på beina. Du gjør på rulleski om sommeren. Så det er sånn bare leke. Spiller fotballkamper med ski på beina, det er kult. Det er ordentlig moro, og så trene balansen uten staver. Det synes jeg er kjempegøy. Jeg gjorde jo alle av det, til og med de på landslagsløpet, synes jeg det var Fine for de romene der, var det greit? Vi kunne snakke uendelig og spore av og inn på forskjellige typer temaer, men da har det vært fått litt sånn grunntanken, grunnfilosofien vår, hvordan vi tenker i forhold til trening i ung alder. Og så er det selvfølgelig, det er ikke alltid like lett å få en 10-åring til å forstå at hvorfor kan ikke jeg løpe intervalltrening, de store gjør det, hvorfor kan ikke jeg løpe 5 ganger 4 minutter? Nei, du skal leke da, vi skal leke sisten, og de skjønner ikke at det er trening. Det er sånn, det må på en måte
slå rot i klubbens treningsfilosofi, da, på en måte at man trener i en god klubb, så det sånn vi tenker, og så må foreldrene informeres og være på møter, og hvis ikke de kan innfinne seg med på en måte den filosofien som klubben har, så må man kanskje finne en annen klubb eller finne på noe annet. Det ikke lett, det en prosess. Jeg vet jeg har stått i skiløpet mange ganger og hørt foreldre skrike på utøverne sine, og for så vidt også trenere som ambisjoner på en 14-15-åring som inne i et hovedlandsrenn, eller det ikke lett, men hvis man skal tenke langsiktig, og hvis man har lyst til å bli god senere, og det skikkelig kult å bli god som junior og senere, altså det hovedlandsrennet der har jo glemt at du vant. Så det liksom på en måte få inn på det igjen, da. At dette her da det gøy å bli god når man blir eldre. Det ikke like lett å få til. Nei, og der vi inne på noe som vesentlig for oss som jobber i klubb også. Altså, det klart, jeg utålmodig. Det ofte et viktig skirenn, nesten hver helg, rundt 13-åringen vår, og i hvert fall en viktig fotballkamp hver onsdag. Og det klart, i dette perspektivet her, i forhold til å tenke basis, altså bygge grunner, så henger dette sammen. Altså, skulle vi tatt hensyn til hvert eneste skirenn, hver helg og hver fotballkamp, så hadde vi jo liksom fått en 20 inn mot de konkurransene når jeg er 14. Det blir feil. Og jeg har prøvd å sagt det til de som har spurt meg i hvert fall, var det hver gang. Altså, i forhold til å starte på NTGU, så sier jeg altså, ikke regner med at det blir noe bedre skiløp, i hvert fall i året det går på NTGU. Men vi begynner å få en litt sånn rekord på hva som skjer etterpå. Hos en del av det interessant å se, både i forhold til de vi tar inn i Tares, i hver cirka mellom 15 og 20 fra NTGU hvert år, av de 60 som går ut fra NTGU. Og så jevnt over så kommer da elever inn som har et høyere fysisk nivå på idretten sitt, uten tvil. Og også interessant å se hva som skjer med de som lykkes sånn halvveis i hovedlandsrenn og i langrenn. Jeg kan i hvert fall nevne 5 navn i 6-7 kanskje også, i 93, 94, 95 år ganger, som gikk sånn halvveis bra i hovedlandsrenn som 15-16-åringer, altså 9 og 10. Og blomstra etter en slutta på NTGU, og fikk på en måte muligheter da, og ble litt mer spissa, men slapp all den der basistreninga, men som på en måte gjorde prestasjoner som vinner en 17-åring, i hvert fall har vi alltid. Det var langt unna i 15-16. Det noen de har noen rekord på etter hvert, som er ganske interessant å se. Det jo bare å spille. Det handler jo om å bygge potensialet så stort som mulig, tenker jeg, før du begynner å spisse det. Og det som Sindre sier, har du for smal grunner, så har du lite og mindre å spisse på. Og sånn sett så tror jeg jo at den ansidige treningen viktig nok. Det blir til fokus. For jeg har jo For 1,5 år siden, så hadde vi Mats Dæhlie, som spiller på B-laget til Manchester United i dag. Og det kommer jo alltid noen mailer og sånt fra foreldre og sånt som ønsker at ungen skal ha fri, for det en viktig kamp til torsdag. Men det som var spesielt med han, det var at han var alltid best på alle økter. Han var på alle økter, enten det var 3000 meter, eller det var fotballtrening, eller det var hurtighet eller styrke. Han var best på alle økter, han var på alle økter. Og han trente mye i starten også. Og sånn at du har noe med liksom den mentaliteten du på en måte får inn i de også. Så det, han hadde den mentaliteten at ikke noe man var litt sliten på ettermiddag, for det var ikke noe det gjaldt. Så bare kommentere litt det som ble sagt, dette en sånn by, skal jeg si Asker og Bærum, Oslo-fenomen. Det jo et poeng, og der kan vi gå oss selv i alle sammen som sitter her kanskje også. Altså, det jo veldig mange gode da, 14-15-16-åringer, enten det ski eller hva som kommer fra Oslo og Akershus. Men så det interessant å se når vi blir litt eldre. Altså, jeg selv kjenner en blåboka fra Skiforbundet, så de som var på landslaget, i hvert fall da jeg var trener, så kom de fra Bulken, fra Helleland, fra Leidal, så steder som Pinot aldri har hørt om før, og som i hvert fall ikke har oppkjørt løyper. Så det et eller annet der nå som kanskje gjør at vi må tenke litt annerledes i forhold til tenke kanskje litt som de gjør i Sjåk og kanskje. Runda med 2 eksempler fra kombinert som jeg har en del av. Magnus Krogh, kjempedyktig
supertalent da han var ung, og møtte motgang, skader, fikk ikke til. Han vant sin første worldcuprenn i fjor, da var han 24 år. Og han var supertalent da han var 15-16, men han hadde tålmodighet og langsiktighet. Og det gjorde han veldig at han ikke vant som 17-18-19-åring. Men da slo han igjen, nå vinner han helt sikkert etter det første worldcuprennet, hvis han har stilen. Høydalsmo. Han er fra Høydalsmo, ikke sant? Han er fra indre Telemark, altså. Men det har noe med huesettet, så har vi en annen som har sluttet for 2 år siden. Han ble norgesmester junior samme året i langrenn, laghopp og kombinert. Og han hadde, i eget hode så hadde han vært veldig motgang, men i forhold til andre så hadde han ikke det. Altså. Du kjenner det veldig godt, liksom. Og han sluttet fordi han fikk en skade og bytta et halvt år og sluttet. Det har noe med langsiktighet og tålmodighet, og det er et eller annet med de som kommer fra Gruppedal. Hva mer av det? Det er fint Er som det uttak. prestisje da? Ja, Det er veldig mye mer prestisje. Da er det god Gruppedal enn for der er det mange. Man har akademier hvor de stuer inn masse talentfulle spillere, så kommer det gode fotballspillere der også. Men det kommer jo litt som en liten sånn positiv overraskelse når det norske U21-landslaget faktisk slo Frankrike. At den modellen tankemodellen man har i Norge, har hatt i Norge, at det også går an å få gode fotballspillere. Og tingen med de norske fotballspillerne som kommer opp i dag, unge fotballspillere, er jo at de spiller ikke noe mindre fotball enn de gjør på akademiene i Frankrike og i England. De er på løpet hele tida. Men hva skal vi si, måten man tar seg av, og man blir kanskje sett, altså man tar bare bedre vare på bredden med den norske modellen enn man kanskje gjør i de akademiene. Men ja, det er en fasitsvar på det her, men kanskje den passer bedre den norske mentaliteten, den måten å tenke på. Yes. Ja, men det er fint å få hjulpet oss i forhold til det skapen holdninger til hva som skal til, med holdninger til langsiktighet, holdninger til å ikke akkurat til å styre hvor spiss av trening skal være på senter. Det er veldig bra. Sånn apropos det du sa, jeg lærte 60 navn på NTGU på en halvannen time. Og pubba det. Jeg så på bildene selvfølgelig før de kom, altså for å se, for å kunne si til Markus kom hit, altså kjenner du meg liksom, de blir helt sånn. Det er viktig. Når du har 40-50 unger på langrenn, så lær deg navnet sånn. Det er nesten mer navn enn jeg får. Men da er det god sammen med å lære det. Og så er vi nå, da vi nytt av pausen, vi er nå i 2012, 2013, da jeg drev på ski i Siljan i 70 som 10-åring, så var det ikke så mye annet å finne på enn musikkel og langrenn. På sommeren. Det er klart, nå er det mye annet, men det blir jo spennende å se hva vi kan få ut av den neste sekvensen også. Vi må ta hensyn til den tida vi lever i, og hvordan ungdommen vår er, og så må vi gjøre det best ut av det. Så vi kan finne noe spennende på hva vi kan gjøre på det. Så det er 5 kjøpte minutter. Og vi har enda ganske mye lek, egentlig. I tillegg til mer standard langrennstrening, om man kan si det så da, type intervaller og sånne ting. Så jeg tenkte å dele det opp i litt hurtighet og spenst, og så styrke, og koordinasjon og balanse, og så litt om kondisjon. I forhold til hurtighet, så finnes det en del forskjellige å velge mellom. Vi kjører en del sånn helt basic, klar, ferdig og kjør, korte spurter. Ellers har det også en veldig fin øvelse som du kan gjøre mange variasjoner på. Så trenger jeg deg, så trenger jeg en til av dere. Ja, det spiller ikke noe. Så kan dere stå med ryggen mot hverandre. Og så sier jeg for eksempel at du er snipp, og du er snapp. Og da har man en mållinje. Siden dette er hurtighet, så skal det være en kort distanse, si 10-15 meter på siden.
Og så hvis jeg da sier snipp, så det snipp som skal løpe. Snapp skal snu seg rundt og prøve å ta igjen snipp før han når linjen. Og det samme omvendt. Vi skal ikke bare løpe, det så veldig mye å løpe på beina. Men, takk, det var det. Og så går det selvfølgelig an å gjøre det her i veldig mange variasjoner. Altså, type sitte på huk, eller stå i vater. Gjøre alt mulig. Du kan gjøre det på 1 ski, på 2 ski, med og uten staver, hvis du er på langrenn. Eller eventuelt hvis du har håndball, med og uten ball, for eksempel. Eller fotball, med og uten ball. Løpe baklengs. Det er mange muligheter, altså. Så den har vi brukt en del, og jeg har brukt på den fra de var 9 opp til og med nå. Og det synes de enda er gøy, selv om de er 15-16. Altså. Folk synes det er gøy å konkurrere. Og så er det veldig greit å da... Det er ikke gøy å være... Man liker ikke å være dårligst. Det er lurt å bytte litt, sånn at man har mulighet til å vinne. Det synes unger er morsomt. Ofte kombinert med sånne type hurtighetsøkter, så kjører jeg spenst. Og har vi en del sånn vanlig type spenst opp og spretten skigang. En annen øvelse som vi har gjort mye av, i hvert fall de er her i Kold, det er at jeg deler dem inn i grupper på enten 2 og 2 eller 3 og 3. Og så kjører førstemann på laget eller i gruppen, kjører vi for eksempelvis 5 opp på høyre bein, 5 opp på venstre bein. Og der hvor han stopper, så starter neste mann. Og så ender man et sted langt opp i bakken. Men da blir det heller ikke så tydelig om det er Jens eller Per eller Kari som er hopp og kortest. For det er ganske mange av de unge her som er veldig flinke til å sammenligne seg med de andre. Og jeg har kjørt i ettertid av øktene som jeg tenker som trener, så er det veldig lett å tenke at de har bare gjort sånn og sånn og sånn, og det er ikke så vanvittig slitsomt. Men det er det, altså. Jeg kan omtrent ikke gå etter jeg har kjørt noen av de øktene. Jeg kjører på dem som ser enkle ut. Med nok så basic spenstøvelser. Enkelt og greit. I forhold til styrke så har vi jeg har prøvd å legge inn det i ikke bare spesifikke styrkeøkter, men når jeg er yngre så er det morsomt å gjøre ting som lek eller som stafett. Og kjøre på en 11-12-åring, si at vi skal ta 10 push-ups, og så neste skal ta 15 sit-ups og så videre. Det er ofte kjedelig, men det som kan være morsomt er hvis du legger inn for eksempel at vi er på lag, og så kjører vi stafettrunder, men ved runding for eksempel, så skal du gjøre en viss øvelse. Det er kjørt, eller du kan kjøre hinderløyper. Blant annet en fin øvelse som jeg har brukt en del, det er trillebår. I forhold til egentlig alt av stabiliseringsstyrke herifra og vanlig, altså bare gå rundt den bøye og tilbake igjen. Alternativt, for mange som har drevet denne øvelsen blir ganske tung. Så det går an å ta lenger inn på så tar vi knærne for eksempel, eller sånn da. Da får du øvelsen lettere. Det som selvfølgelig er viktig å passe på som trener å følge opp, sånn at ikke det blir den. Den er ganske vær på ryggen. Det gjelder egentlig alle øvelser hvor du skal holde kroppen strak sånn her, at man må både si det og følge med. Og det går an å gjøre øvelsen vanskeligere, så du blir flinke å gå over den. Eller over og tilbake. Eller legge inn push-up, for eksempel. Prøve på lag til alle bakpå. Ikke sant? Altså type farget ball, eller hvis du skal gjøre sideforflytninger, finter i både fotball og håndball som du skal på rett brent et annet. Hvis du detter helt sammen her da, så går belastningen videre ned, for eksempel på knærne, og de er ikke... Kne er veldig gode på den, men de er ikke veldig gode på de bevegelsene der. Det er lite fleksibilitet til sidene. Hvis du da har styrke i overkroppen, så hindrer det at vridningene forflytter seg nedover, for å si det sånn. En annen øvelse som veldig mange kjører mye av,
som en fin stabiliseringsøvelse, som blir noe av det samme som å gå trillebår. Jeg kjente noen plankeposisjonen. Og her det jeg kjører sirkeltrening med de jeg har på 15-16. Og en del av de begynner å bli ganske sterke. Og da kan du risikere at de kan stå sånn til i morgen, altså. Og da får de ikke trening av det. Det gjelder å kunne legge inn variasjoner, enten i form av at de utfordres til å strekke ut et bein, for eksempel. Eller så kan du bruke ting som gjør det ustabilt. Det kan være en sånn type balansepute. Så for eksempel på et bein. Eller eventuelt sånne halvballer, som poseball. Medisinball, for eksempel. Hva kan du prøve dette? Det egentlig ingen grenser for mye som altså du kan bare utfordre videre hvis du har en klasse, for eksempel. Så kom deg opp. På videregående. Ikke det de starter med, men det som viktig å kunne ha progresjonstrinn. For det ikke morsomt å gjøre en øvelse hvis når du har behersket den i et år på alle treningene. Så begynner du å tenke hva vitsen med egentlig. Så du ikke har noe å strekke deg etter. Men det også et poeng at de skal mestre en ting før de går videre til neste. Hvis ikke så har du på en måte så har du 15 sånne. Og da får du mye vonde rygger og mye utøvere som ikke fungerer til å være på trening siden. Og det heller ikke så gunstig. Så blir det ledig. Men så kom og spurte i stad i forhold til medisinball. Så jeg synes at det har vært en veldig grei sin første tilnærming til å ha annet enn egenvekt. Du kan få det, du får den her 3, men du kan jo få medisinballer helt ned i 2 kilo også, og så får du dem helt opp til 10. Så har du, skal jeg låne der litt grann? Så parøvelser også en sosial greie, så det veldig fint. Slipper man å stå alene i plankeposisjon og svette hele kvelden. Kan man ha for eksempel vanlig type sit-up, så du kaster ball frem. Eksempelvis. For den rette bukkmuskulaturen som gjør jobben rett frem. Eller man kan kjøre skrå, gjerne med beina litt over bakken, da blir det tyngre, så blir det lettere. Det blir jo mye lengre vekt der enn å holde oppe hvis du har beina over bakken. Det skal være progresjon i det da, vet du. Du kan starte sånn. Og så kaste til siden. I tillegg til sånne rene kastøvelser, så medisinball også ganske greit i forhold til trening på å starte og bane øvelser. En del sånn, ikke når de er 11, men kanskje når de er 15 og 16, så er det ikke så alt for lenge til noen skal begynne med litt tyngre ytre belastning. For eksempel trene type teknikk med ytre belastning, så er en medisinball for eksempelvis. Eller en annen nokså gjenstand. Det er fint å trene for å få riktige posisjoner og teknikk i forhold til de løftene som kanskje er aktuelle siden. For eksempel alpinister skal være trening ganske tung benstyrke. Eksempelvis. Da er det en god start å starte med lett motstand i forhold til å øve posisjoner, sånn at ikke, hvis du starter med å løfte litt nedbøy sånn, da går det veldig fort rygger også. Ser du kommentarer hva jeg stiller? Ja, bare i forhold til vekta på ballen, min erfaring at verdien langrennsstøtte skal
medisin herfra, det blir helt feil. Det blir ikke å begynne med 2 kilos og gjøre ting ikke som blir sagt der, og ha progresjon. Det er utrolig mye man kan gjøre med medisinmål, som også, og alle de øverste punkt her, i hvert fall helt fram til nedhøyre, ting som både bare med medisinmål, og det ikke gir noen effekt også for en ungdom. Så det å, man ser Øystein Petter som driver med medisinmål, det står 6 kilo mål, så ja, det er 6 kilo mål, da kanskje det er så fælt at det er 2 kilo, tenker jeg. Så vi har gjort veldig mye med medisinmål, ellers får du gjort veldig mye med egenvekt også. Jeg kjører sirkeltrening med de jeg har på 15-16 år en gang i uken, og vi har ingen øvelser med belastning. Egentlig, vi har mye veldig basic egentlig, med push-ups og plankeposisjon av forskjellige varianter. Spensthopp. Så fikk vi et dips på kasse for eksempel. Sånn. Det er ufattelig mange variasjoner du kan gjøre. Ellers så tenkte jeg at du skulle vise det er en del som for slynger har blitt sånn super. Og da er noe av fordelen at du får, i motsetning til øvelser som er ganske stabile, så får du litt mer ustabilitet, så du får mye av støttemuskulaturen rundt den hovedmuskelen som du bruker på øvelsene. For eksempel også push-ups. Eller i stedet for trekk, altså sånne, i stedet for å gjøre sånne som blir veldig tunge for snittet av de som er under 15 år. Man ligger rett under sånn og trener og trekker seg opp, sånn som her for eksempel. Det som er fordelen med slynger, som gjør at de kan passe for veldig mange, det er at du veldig enkelt kan justere motstanden på det. Og det tyngste er når slyngene går rett ned. Men hvis du ligger her og det begynner å bli veldig tungt, så trenger du bare flytte deg litt ut. Så får du det litt lettere. Så akkurat samme øvelse kan gjøres midt under her, en som er kjempesterk. Eller her ute en som er litt svakere. Eller hvis du kommer lenger ut og tatt 4 repetisjoner og er kjempesliten, så kan du flytte deg litt ut. Da kan du flytte deg ut helt til du står her og er dæverslutten av bare en sånn, altså. Er det ofte som korrigerer dårlige posisjoner? Ja, det er på en måte noe av avere med slyngetrening. At det krever tett oppfølging. Mens mange andre øvelser som du gjør basic på bakkenivå, det er det litt mindre som kan gå gærent på, for å si det sånn. Mens mange som når de begynner å bli ganske slitne i slyngene, så er det en del som er sta og liksom ikke vil gjøre det lettere for seg selv. Og da kan du risikere at du får mange sånne. Så det krever selvfølgelig litt mer oppfølging enn mange av øvelsene du kanskje gjør blant annet sittende eller liggende på gulvet. Tenker du det kan være fint å ha på soverommet? Som er tett oppfølging, som du sier. Jeg kan ha en måte i soverommet. Jeg hadde en sånn en gang, et terapimaster. Heter det før etter rett fra? Ja, når jeg spilte fotball. Jeg hadde så mye problemer med ryggen. Ikke gjør det slik at det er ferdig på en måte. På push-up så kan du gå over til å ta det på knærne selvfølgelig. Men en del andre øvelser så er det liksom stopp når det er stopp. Så greier alle. Ja, og alle kan greie det. Det er ikke også greier å trekke seg opp den neste gang. Det er ikke også greier å gjøre anledninger. Det er jo utrolig enkle, for det første er det et gunstig pris på det. Det er enkelt du ser det enkelt innhold. Altså det er noe som alle nesten morsomhet kan. Det er mye enklere noe det der enn for eksempel hjelp.
det er veldig mange som setter pris på det. Det er særlig mange som har brukt slynger som kjøpt hos oss og tatt dem på ferie, for eksempel. Så kan man slenge det over et tre. Så får du ganske mye. Ja, et tips er jo, sånn på Vest Helseborg, så er det jo fysioterapeuter som er veldig spesialisert på slynger. Og ta en time eller to der for å lære seg å gjøre det riktig når du først investerer i dette. Et pressapparat for eksempel, som går sånn, så er det i hovedsak den store brystmuskelen som gjør jobben rett frem, og litt biceps, som er veldig lite stabilisering rundt skulderbunnen for eksempel, som blir aktivert her. Derfor er det fint, og det samme, det er jo ikke bare slynger, det er jo egentlig alle former, sånn som jeg viste i stad, i forhold til å ha beina for eksempel på en halvball eller på en medisinball, alle ting som gjør at det blir mer ustabilt enn en beinbevegelse rett frem. Vil du utfordre så hvis det kan være helt Ellers så er det et par sånne parøvelser som jeg ikke har tatt med på styrke, som jeg tenkte jeg skulle ta på. Blande det en gang til. Vi sportsmenn som får en stabil kropp, vi får til å få all kraften rett i dag. Det gjelder jo stort alle idretter, og det er å få krafta der den skal være. Dette er jo ikke hofter til andre steder, så sliter vi mister hus. Jeg skulle vise et alternativ. Hvis man skal finne, jeg viser det av opptrekksfunksjonen. Det er en ganske grei øvelse som man kan gjøre noe også. Du ligger noe sånn her under skåleren, så trekker du det bare opp. Det er faktisk lært i militæret, men det funker veldig bra på unger også. Og da kan det som står over også hjelpe litt grann, hvis du trenger litt grann hva jeg. Da krever det at det er noen med han som står. Det gjør det. Er ryggen? Du går, altså ikke du... Det er klart. Ikke du står i reisning. Det er klart det må være. Ellers så finnes det utallige andre varianter. Ta den litt opp i start. Du skal... Det er det du kan velge. Hæ? Jo, det var det. Push-ups for eksempel, på knærne til noen andre. Da trener jeg altså litt greit. Jeg synes det er sånn. Jeg har også gått an akkurat også i forhold til å bruke den som sitter med knærne opp, så kan du også kjøre dips på de knærne for eksempel. Det er mange parøvelser som er greie, og da hvis du gjør det da annen gang, så får man en pause man trenger imellom også. Hvis det er litt mer sosialt enn å ligge og ta push-ups hver for seg. Koordinasjon og balanse. Det ble også nevnt av Solveig i stad, som er egentlig helt basic for veldig mye. Altså, mange av de jeg har hatt på ski som lurer på hva poenget er med å drive og stå på en ski, så vi skal aldri stå på en ski når vi går langrenn. Det er alltid to. Men det aner jeg ikke. Og det samme er jo i forhold til finter i de fleste balleretter for eksempel, så er det en sideforflytning på et eller annet vis hvor du skal kunne stå på ett bein og bevege deg frem tilbake og kontroll på posisjonen hvor du lander. Og da finnes det mange varianter. Det ble nevnt for eksempel å spille fotball med ski. Jeg har kjørt det mye med mine som oppvarming. Fotball på en ski for eksempel. Det går an. Eller å ha, skal relatere til ski, så ha type stafetter hvor du skal på en ski opp en bakke og stå ned på en ski for eksempel. Eller jeg vil kalle det en avkledningsstafett, hvor du starter med fullt med ski og staver, og så skal du runde et punkt, og så ta av en ski, og så runde neste, og så ta av en ski for eksempel, eller ta en stav og en ski, og så runder du så utfordret balansen. Men som lek, for det synes folk er morsomt helt til de er oppe i 17-18 år, så er det morsomt å leke det.
Andre alternativer det for eksempel å bruke medisinball, som man både inne og ute. Du kjører egentlig basic øvelser som du står på et ben. Du kan enten bare for eksempel tørre å rotere ballen rundt sånn, eller eventuelt å kaste til hverandre. Og så kan du si at når man har klart 5 ganger frem og tilbake, så uten å miste den, så får du lov å flytte deg 1 meter tilbake. Eller si at du skal snu 1 gang rundt. For jeg kaster til du tar imot. Jeg kaster sakta. Moseballer, for eksempel å hoppe opp. Så du får lov å bli stående. Så lett det ikke. Og eventuelt ta lengre avstand, eller du kan ha ballen. Eller du kan ha 2 stykker, og så hoppe fra ball til ball. Ja, det går bra. Så øvelsen enten fra ball til ball, eller eventuelt for mange som synes at det blir litt morsommere, så har man det gyroboard, som balansebrett, rett og slett. Du kan justere hvor mye det skal rotere og hvor mye det skal tilte. Så en del synes at det da blir morsommere å stå på det, til en mottak. Kan man stå 2 stykker mot hverandre, for eksempel. Hvis man hadde stått et nå også, så kunne jeg ha konkurranse hvem som faller av først. Nå blir det naturligvis meg. Vi sitter ikke på viktigheten å slutte med balanse over skifoten. Den lille markbøygen trener på både godskap og den type. Det må ikke være gyroboardfloss, men noe tilsvarende. Med sneve. Veldig systematisk trening, og det så avskjørende. Hvis du ikke tråkker riktig med hofte, kne, tå, så dette med. Og hun hadde ganske god fremgang på skjettingen sin sitt et år. Hun trengte masse på det sånt i forkant av det. Det noen øvelser som greie å ta ut i økta. En annen øvelse som fin egentlig både balanse og oppvarming. Så trenger jeg det igjen. Den her kan for så vidt gjøres både med og uten ski, eller med ball om man ønsker det. Så ha enda bryggen. Et bein. Så må vi gjøre å knuffe den andre litt balanse. Her går det an også å lage, kan man ha det som en lek med turnering, for eksempel, hvis man ønsker det. Jeg har gjennomgått litt øvelser nå, hvis det noe som har noe jeg burde ha med, eller hvis jeg savner noe. Det fint når du sier det. Ja. I hvert fall sånn jeg har kjørt det, så frem til det blir en 13-14 år i hvert fall, så har jeg kombinert mye av det her i at du har det i samme stafettene, for eksempel. Det ikke at det ikke brytt ned til at man skal ha spesifikk kondisjonstrening en dag, og så styrke en annen dag. At hvis du kjører for eksempel 3 runder på hver, og så er det mange forskjellige stafetter, så ofte så vil de ha hatt alle de her intervallene som foreldrene maser hvert etter, og styrke i løpet av en trening. Men jeg tenker ikke så mye på at det er tungt, og det går jo på det dere sa i sted også, at man må kanskje bevisstgjøre også de som er ivrigst og skal ha det så i blodhardt på at de faktisk trener hardt på hva de trener, og at man skal ha kommer til å være en effekt, det de gjør. Og det i forhold til balanse for eksempel, og de som da sier at de trenger andre å stå på en ski. Hvis
de beste som mest ivrige også sier at det helt håpløst å trene å stå på en ski, for de skal jo bli norgesmester om 2 år. Og vise dem hvorfor de faktisk trenger det. Det kan være ganske nydelig. En annen ting, ja? Du har hvis du står i push-up-stilling, og så har du noen glatte og så blir deg fremover. Ja. Det jo vel også det ganske fin øvelse. Bra øvelse. Absolutt. Det blir litt sånn som trillebord, bare at du ikke går, rett og slett. Ja. Absolutt, ja. Og lek og litt sånn, det har valgt å gjøre med de jeg har i hvert fall, som 15-16. Da har vi hatt en fellesdel, og så har vi delt dem mot slutten. Hvis vi skal dele opp i intervaller, for eksempel, så det når de kommer til en viss alder, så du avhengig av å trene en del hardt, i hvert fall, for å kunne ha progresjon. Men det vi har gjort hos oss, i hvert fall, det at man får velge litt. Da har vi en gruppe som veldig ivrig, som sier at de som vil ha det hardeste opplegget, de blir med den ene treneren, mens de som vil ha en litt lettere variant, blir med den andre treneren. Så sånn har vi løst det, i hvert fall. Men det 15-16 år, da. Og det har også litt med at når de kommer opp på juniornivå året etter for mange av de, så kan det ikke være helt fjernt for dem hva intervaller og hva intensitetssoner for eksempel. For da får de da det mange av dem som kommer til å veldig stor overraskelse hvis de ikke har det engang, hvis de bare lekt. Men de har kjørt veldig mye sånn lek også. Men det må være noe hardt for at man vet hva som venter. Jeg hørte at uttøyde hoftebremsbøyere kan medføre god rygg. Og så et spørsmål 2. Uttøying. Varm kropp. Etter hardt trening, eller hvordan kald? Jeg vil absolutt foretrukket varm. Jeg vet ikke om dere har noen... Noen sier jo at vi ikke skal hete harde, ikke tøyet. Vi veldig sånn, med sånn stretching, altså det som skjer med muskelfibrene, hvis du kan litt anatomi og fysiologi, at når du trener beinhardt, så river du ikke muskelfibrene dine. Du får indre blødninger, og begynne å tøye en strikk som allerede tøyd maks, det gjør vondt verre, eller i hvert fall ikke bedre. Det sånn typisk eksempel som jeg spiller ikke mye sport, men hvis jeg en gang gjør det i løpet av et år, så kan jeg tøye, jeg blir blå i trynet, jeg like stiv i setemuskulaturen dagen uansett. Så det den der stretching, litt sånn lett oppvarming, i 15 minutter sånn småjogging, litt lett, og så strekke musklene og tid, men ikke at man har trent beina ikke over trent øvelser. Det i hvert fall mye av tanken med det at du skal tøye når du stiv, det at du rifter jo muskelfibrene fra hverandre. Og det tanken at hvis du kald og stiv, så hvis du gjør sånn med en kald strikk, så vil den holde seg sånn. Men hvis du gjør det med en varm strikk, så vil den gå tilbake mye raskere. Og så det diskusjoner om det på hva som riktig. Men det i hvert fall teorien bak det. Men det som i hvert fall elementært, at du må jo kunne ha visse leddutslag for en viss fleksibilitet for å gjøre de bevegelsene du skal gjøre. Hvis du for eksempel i langrenn ikke klarer å få ned ditt lenger frem en sånn, da vil du ha problemer med diagonalene, for da vil jo kraften gå sånn. Du jo avhengig av å kunne skyve skrått forover i hvert fall. Så for en del idretter i hvert fall, og de aller fleste idretter, så det visse minimumskrav for å få det til å gi fremdrift i de bevegelsene man trenger å gjøre. Hvis man ikke alltid får de, så kan da bør det være aktuelt å drive bevegelser for å komme dit. Det skadforebyggende også. Det ikke mange idretter hvor du ikke ute i en av uteposisjon en gang, mister kontroll, kommer ut. Hvis du da akkurat så mye som du for den idretten, og i ytterkant, så får du strekker mye av det. Jeg vil takke Golden Bureau og scenen for fine øvelser og utenfor NTG. Så fine tanker og ideer og innspill. Takk alle for at de kom.
Bort på disken så ligger det en liste. Alle som har meldt seg på via mail, der har mailadresse. Men de som ikke har gjort det, så er det fint å prøve opp mailadresse. Vi får tak i nye temakvelder. Og hvis dere har spesielle ønsker og tanker på temaene hvor du taler på temakvelder, så er det fint hvis dere gi beskjed nå, eller sende oss en mail på det. Vi kan prøve å sy til hva dere ønsker. Så har vi en plan om for en kveld til, så blir det over hverandre. Så blir det mye bedre planer å være etter det. Så takk for oppmerksomheten.